En maskot. Hei, og velkommen til talkshowet Ditt skjulte talent. Vi I hjemmeklassen ønsker å vise frem de skjulte talentene I vår klasse, og den første vi har I dag vår aller kjente og kjære poet, Marius. Men før vi kan gi Marius ordet, så må vi si hei til vår faste studiomusiker, Thomas. Hei! Hei, og velkommen til Marius. Du jo enda poet som jeg ikke har satt meg så mye inn I. Ønsker du å si noe om det du har tenkt å fremføre I dag? Ja. Jeg har lyst til å fortelle om hvor jeg får inspirasjon fra. Mange sier han ikke ekte, men jeg mener at Jesus, han iblant oss. Amen! Ja. Han har fortalt meg alt det jeg skal si I dag. Han liksom full hele tiden, men han Jesus, han fra himmelen. Så du da en religiøs? Nei. Nei? Nei. Bruker du religion noe I det du lager poesi om? Nei. Men jeg har sett Jesus. Du har ikke lyst til å utdype? Du har sett han? Jo, han gikk I bosset mitt I går og satte øl og panteflasker. Så det går ikke så bra med noe for tiden? Altså, han kan jo gå I creative mode hvor tid han vil, så... Ja. Ja. Yes. Vil du ja, tre inn på scenen? Ja. Ja, nei, dette her blir nice. Skal jeg bare... Det en fin dag, for betaling av skatt. Det en fin dag, jeg har ikke sovet I natt. Det en fin dag, selv om bilen punktet. For en fin dag, og la bilen stå. Om regnet høljer, jeg bare synger og ler. Jeg har blitt skilt I dag. Det slik som skjer. Har mistet jobben, og bruket begge ben. Det en fin dag, om bussen sen. Min tannlege sa, her trengs det gull, du har jo 7000 hull. Men jeg sa, bare begynn å bore, bare bor du gamle børre, for gullet står jo høyt I kurs I dag. Det en fin dag, mitt hus brent ned, det en fin dag. Jeg trenger aldri å rydde noe mer, det en fin dag. Å skyte seg selv, en fin dag, å bli kvitt sin gjeld. Min psykiatriker sa, du store min, du jo splittet pine gal. Men jeg sa bare, bare solen skinner over Jensen min og minner. Da synes jeg at livet det godt å ha. Det en fin dag å være litt gal. Det en fin dag. Vil ikke være noe. Det en fin dag. Tralalala. Ja. Så hva synes dere om mine ord? Det var en vakker fremføring. Tusen takk. Altså, måten du målbinder med din positivitet jo rett og slett bare fascinerende. Ja, det ikke mine ord, det Jesus. Hvor kan vi få se mer av Jesus sine ord? YouTube.com/Marius. Nei, /Marius. Og da må vi si tusen takk for at du ønsket å komme på showet I dag, og takk og farvel. Ja, bare hyggelig. Så rett jeg hadde fucket opp introduksjonen din. My bad. Var det avslutningen? Det ikke sånn man kutter av?
Hei, og velkommen til talkshowet Ditt skjulte talent. Programmet for deg som ønsker å vise frem ditt skjulte talent og stå på en scene. Og her I gymklassen har vi mange som ønsker å vise seg frem. Vi har en helt spesiell gjest som kommer I dag, men først må vi si hei til vår faste studiomusiker, Thomas. Vår første gjest I dag en poet som går I vår klasse. Vi ønsker hjertelig velkommen til Marius! Hei! Vi setter veldig pris på at du ønsket å komme og vise frem ditt nyeste verk. Jo. Har du noe du ønsker å fortelle oss om det du driver med? Ja... Ja, det vil jeg. Hva spørsmålet? Om du ønsker å fortelle noe om det du skal vise frem I dag? Ja! I dag skal jeg frem... Nei, jeg har lyst til å fremføre en sang jeg laget helt selv. Ja. Vi gleder oss til å høre. Kan si litt mer. Har du noe sånn direkte inspirasjon til det du skriver? Gud. Yeah. Gud min inspirasjon. Du dypt religiøs. Nei. Men du blir inspirert av Gud allikevel? Ja. Hvordan går denne connection da? Noen ganger så han ute og pisser på gjerdet mitt, og noen ganger så han skaller I gaten. Men noen ganger så sier han... Han sier ord som jeg da tenker sånn, det må jeg legge om til en sang. Så du plukker egentlig bare opp litt som kommer her og der? Nei. Jesus, han er en character, for å si det sånn. Ja, hva skjer det, Gud? Same boat. Ja. Tomato, potato. Yes. Men hvis du føler at du har sagt det du ønsker, så ønsker vi deg velkommen til å ta scenen. Kan jeg få? Ja. Du kan få scenen, ja. Okay. Skal jeg bare begynne, da? Skal ikke du spille litt noter på den sangen han skal synge? Det en fin dag. Ja. Ok, hvilken kamera skal jeg se inn I? Ok, alle sammen, bare sånn. Ok. Da begynner jeg, da. Er du klar, Thomas? Bare begynn, du. Ja, må bare komme I tempo, ja. Det en fin dag for betaling av skatt. Det en fin, fin dag, jeg har ikke sovet I natt. Det en fin dag, selv om bilen punktert, for en fin aula bilen står. Om regne høljer, jeg bare synger og ler. Jeg har blitt skilt I dag, det slik som skjer. Har mistet jobben og bruket begge ben, for en fin om bussen sen. Min tannlege sa, her trengs det gull, du har jo 7000 hull. Men jeg sa bare begynn å bore, bare bor du gamle børre, for gullet står jo høyt I kurs I dag. Det en fin dag, mitt hus brent ned. Det en fin, fin dag, trenger aldri å rydde noe mer. Det en fin dag, å skyte seg selv, for en fin dag å bli kvitt sin gjeld. Min psykiatriker sa, du store min, du jo splittepine gal. Men jeg sa bare solen skinner over jensen min og minner. Nå synes jeg at livet det godt og ha-ha-ha, det en fin dag. Legal. Det en fin, fin dag, jeg vil ikke være normal. Tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la, la-la-la, la-la, ho-ho-ho. Du du velkommen til å sette deg ned igjen. Tusen takk for den nydelige opptreden. Det var en rørende positivitet. Synes du at dere får litt finere
Ja, nei, det kom rett fra Jesus på gaten. Litt ofte full, men... Han gjorde litt for mye vant og vin. Åja, oh nei, han gikk på vinmonopolet. Ah. Men, kan jeg bare... Dette var jo helt fantastisk å se på. Er det noe annet sted vi kan se flere av dine verk? På youtube.com/Maurius, så kan dere se mye. Abonner nå. Dette er obligatorisk. Ok. Men vi takker og sier farvel.